Hei, husker du meg som du ga nummeret til forrige helg? Forrige helg? Ja. Ja, det høres ut som deg. Jeg så stoket på det besøket vi snakket om. Har du anledning til dette nærmeste tid? Kan det nok av det da? Husker du ikke meg? Du husker meg, du ga nummeret til meg forrige uke. På lørdag. Nei, det tror ikke jeg. Jo, og vi bestilte jo en pakke i lag, husker du? Vi bestilte det på min adresse, og den kom for noen dager siden, men jeg glemte helt av det. Så du kan få den pakken. Hva sa du? Er det ikke... Ja. Det er riktig. Ga meg dette nummeret. 920... Det er ditt nummer. Ja, sikkert. Ja, du svarte jo. Jeg svarte, ja. Men kan vi ta det besøket da? Det er jo deg. Slutt å tulle med meg da. Nei, jeg husker ingenting. Helt langt. Du tuller nå. Jeg tror du tuller. Nei, jeg tuller ikke. Jeg blir snart på gråten her, altså. Ja, du blir veldig. Ja, det... Jeg vet ikke hva det er. Ja, for jeg hadde rotet vekk det nummer, den lappen du skrev til meg. Men jeg fant den nå, og så prøvde jeg å ringe deg. Ja, prøv på Facebook, du. På Facebook? I morgen, kanskje. I morgen? Ja. Ja, men da sier vi det, da! Ja, ikke sant? Hvem er det jeg snakker med, da? Så snakkes vi i morgen! Ja, sikkert. Ja, jeg gleder meg, så tar vi det besøket vi snakket om, vet du. Ja, sikkert greit det. Ja. Hva gjør du på nå, da? Ja, jeg har det. Nei! Nei!